Vindkraft I prinsippet ganske enkelt å forstå. En turbin drevet av vind. Nok så enkel teknologi, enkelt å drive, enkelt å vedlikeholde, låg ulykkespotensial. Det høres egentlig ganske enkelt ut. I hvert fall her på land. Men hvordan kan vi utnytte vinden som blåser på havet? Utenfor Karmøy blir ulike teknologier for havvind testet. For da å flytte turbinene til havs byr på unike utfordringer. Her ute det en klar fordel. Det blåser mer og oftere. Og så det en utfordring også. Det blåser mer og oftere. Og det trengs folk her ute. Og da å jobbe her kan bli ganske heftig. Norge har ambisjoner om å bygge ut store mengder vindkraft I havet. Da må vi ta hensyn til de krevende forholdene vi har på sokkelen for å få til dette på en sikker måte. Det meste av havvindutbygginger så langt I verden bunnfaste. Det finnes flere typer fundament for bunnfast havvind, men felles for de at de kun fungerer på havdjup ned til rundt 70 meter. 80% av verdens havvindressurser I området djupere enn dette. På norsk sokkel det store djup, som gir desidert størst potensial for flytende havvind. Det finnes ulike teknologier, og flere under utvikling. Felles for de at fundamentet må gi nok stabilitet til å tåle høye bølger, sterk strøm og utfordrende vindforhold. Energiproduksjonen fra en turbin avhenger av hvor mye det blåser. Større rotorareal også med på å øke produksjonskapasiteten, som oppgis I megawatt. En gjennomsnittlig havvindturbin kan I dag produsere opp til 8 megawatt, nok til å forsyne 2500 norske husholdninger. Før strømmen kan tas I bruk, må den fraktes til land. Omformerplattformer tar imot vekselstrøm fra turbinene og konverterer den til likestrøm. Det gir mindre effekttap over større avstander. På land blir strømmen igjen omformet til vekselstrøm. Ved første øyekast ser en omformerplattform lik ut som en vanlig olje- og gassplattform. Og det mange likheter. Her på verftet til Aibel I Haugesund bygger de for både havvind og petroleum. Det har de gjort I over 15 år. Likhetstrekkene mellom prosjektene mange, og kompetansen flyter begge veier. Omformerplattformen Dolvin Epsilon skal levere strøm til kontinentet fra tysk sokkel, hvor han vil forsyne rundt 1 million husstander. Plattformen ligner en offshore-innretning, med helikopterdekk, boligkvarter og stuplivbåter. Den lange erfaringen med å bygge for olje og gass kommer godt med. Det de samme kravene til når vi tegner, bygger og driften av de. Du har sikkerhetssystemer som på en måte du vil finne like I olje og gass som du finner I offshore vind. Så for sikkerhet så det mye vekslinger og læring for olje og gass til fornybar. Når det gjelder det tekniske så jo det struktur. Mye det samme, altså det store konstruksjoner som skal stå på havet, enten bunnfast eller flytende I 25-50 år. Erfaringene og løsningene fra de nye industriene beveger seg også I den andre retningen og blir tatt inn igjen I olje- og gassprosjekter. Og der vi ser læringen fra olje og gass inn I offshore vind, så ser vi også læringen fra offshore vind tilbake til olje og gass. Så det jo havet vi har levd av I alle år, skal jeg si. Now is a time for action. So, when Norway now is saying that we who have been blessed with abundant energy, we see that if we go as business as usual, we have, I would say, a lost decade behind us. We should have moved earlier on this. It was said there, it's time to stop talking and on the action. I believe we have to talk and on the action. Havvindbransjen I stor vekst.
Det pågår mye samarbeid og erfaringsutveksling på tvers av landegrenser og mellom myndigheter og selskap. Mye arbeid har blitt gjort innenfor teknologiutvikling og regulering i andre land. Innovative technology, but longevity in the supply of energy since the first offshore wind sector deal was published in just 20. Dette drar Norge god læring av. Great Yarmouth i Norfolk har vært kjent som en populær badeby i over 100 år. Puber, spelehaller og fish and chips-sjapper ligger tett i tett langs strandpromenaden. Utenfor kysten står enorme havvindturbiner på rekke og rad. Storbritannia har holdt på med havvind en god del lenger. Og her i Great Yarmouth drifter Equinor 2 havvindparker. Så hva erfaringer har de gjort seg? Vindparken Sheringham Shoal har produsert siden 2012, og Dudgeon Offshore Wind siden 2016. Begge driftes fra denne basen. Okay, so from the base, which is our operations and maintenance base, we support the wind farm offshore. So we have the engineering teams, the planning teams, and the control room based in the building here. So the control room are vital. They start and stop and manage the work on the turbines. And also from here, we have our pontoon for our CTV, and we have our docking space for our SOV. So that's our service operations vessel and our crew transfer vessel. So from here, every 2 weeks, the guys will arrive. They'll get themselves onto the vessel. We'll get the equipment onto the vessel, and from there they will go offshore for 2 weeks and perform their service and maintenance on the turbines. Totalt omfatter de 2 vindparkene 155 turbiner. Et stort mannskap jobber for å holde turbinene operative, og de trenger mye sikkerhetsutstyr. I think with this and a life jacket, it's about 17 kilos. Yeah, for safety is a big implement, especially at this site, which it has to be, as you can imagine. So, yeah, Offshore-teknikerne jobber i 2 ukers rotasjon på feltet, med base ombord på servicefartøyet Esvagt Njord. Dudgeon-feltet, som ligger 32 km ut i Nordsjøen, er en av vindparkene som ligger lengst fra land. Servicefartøyet sparer derfor mye tid som ellers ville ha gått med på å frakte teknikere og utstyr til og fra land hver dag. Arbeidslagene forflytter seg fra skipet til turbinene ved hjelp av et spesielt gangbrosystem, såkalt walk to work. Teknikerne kan også transporteres til turbinene ved hjelp av en mindre mannskapsbåt. Men denne kan ikke brukes i like høye bølger som walk-to-work-systemet, fordi teknikerne entrer turbinen fra baugen på båten og må klatre 15 meter opp til første avsats. they'll then step off and climb up, so to speak. So it does take some, when you see you're moving, you've got the sound of the engines. It's really mind the gap. It is, yes, just a touch, yes. Både bølger og vær har mye å si for hvordan arbeidshverdagen til teknikerne går for seg. Whenever you're working in the North Sea, the weather can change within an instant. So you could have beaming hot sun working in the turbine, the roof doors open, and then in the next minute it could turn and the environment conditions can change and you've got to shut the roofs, your hands get cold from climbing. So in my opinion it would be like the extreme conditions you can find out there. Når teknikerne først er ombord i turbinen og har kommet seg opp til nasellen 100 meter over havoverflaten, venter en rekke utfordrende arbeidsoppgaver i trånge omgivelser. Mye av tilnærmingen til risiko er hentet fra olje- og gassindustrien. So the risk picture is different in terms of major accident hazards. For example, we haven't got gas or oil, but there are also some very similar major accident hazards. Marine operations, fire, that type of thing. So from oil and gas, we've used the same process to identify the risk and then come up with our appropriate mitigations. Til tross for krevende forhold, føler Connor seg sikker på jobb. Faktisk mer sikker enn hjemme. Before I worked in the wind industry, I could climb on ladders and clean my windows at home. Now, since working in the wind industry, I cannot clean my window because I've got nothing to clip on to. I've got no anchor points to clip on. I've got no harness.
So yeah, so that's why I feel that brilliant because it's so safe working out there, but it's not very good when my wife shouts at me because the windows are dirty. Sikkerhet er altså helt sentralt for å lykkes med vindkraft ute i havet. Men hvem skal sørge for at det drives på en sikker måte? Havindustritilsynet har myndighetsansvar for sikkerhet og arbeidsmiljø innenfor fornybar energiproduksjon til havs på norsk sokkel. Havtil driver blant annet med tilsyn og utvikler regelverket for havvindbransjen og bygger på lang erfaring fra petroleumsindustrien. Hva har vi lært fra olje- og gassbransjen som vi kan ta med oss inn i noe fornybar energi til havs? Jo, vi skal lære mye fra olje- og gassbransjen. Det er jo også industrivirksomhet i havet, som dette her også vil være. Det er mye som er likt, det er mye som er forskjellig. Så vi må ta med oss det vi kan lære av det som er likt. Og så må vi også lære av andre bransjer. Vi må lære av vind på land, sånn som vi ser her. Og vi må lære av hvordan andre land har gjort dette med havvind internasjonalt. Petroleumsvirksomheten er gode på sikkerhet og har et godt regelverk på sikkerhet, så vi vil ta med oss den måten å regulere på, men så vil vi tilpasse det virksomheten som da er havvind, som er noe annet enn petroleum. Vi har også utviklet havvind allerede gjennom petroleumsvirksomheten, altså Hywind Tampen-prosjektet. Det har vi lært mye av, og vi har tatt med oss mange av de erfaringene nå inn i forberedelsen til dette nye. Både når det gjelder utvikling av regelverk, og når det gjelder forberedelse til tilsyn med sikkerheten i den nye virksomheten. Og så skal det jobbe folk der ute. Hvordan sikrer en at de er trygge på jobb? Ja, det er jo det viktigste, og det som er hovedmålet. Til det så kreves det jo selskap som kan drive denne virksomheten på en god måte, som har kompetansen, kjenner risikoen og kan være med å styre dette. Vi trenger også gode fagmedarbeidere som kan jobben sin og utføre den på en sikker og god måte. I tillegg til det så trengs det en sterk og tydelig myndighet som kan faget, og vår rolle er faktisk også å være med og bidra til regjeringens ambisjon om at denne virksomheten også skal være verdensledende på HMS. Mer enn 50 år med olje og gass har gitt oss i Norge unik kompetanse til å drive energiproduksjon i havet. Nå bygger vi videre på det vi har lært, og sikkerhet er forutsetningen for å lykkes.